Simon. Jeg klarte å forsove meg. Ok, men fort av å skifte før generalen ser deg. Hvis hun spør, så sier jeg bare du var ute og leverte. Åh, tusen takk. Men ikke la henne se deg. Hvis du sier det, er det du som er ute herfra. Du kommer for sent igjen, Valente. Unnskyld, jeg kan forklare hva som skjedde. Nei, ingen unnskyldninger. Unnskyldninger er ikke en del av ingrediensene vi bruker. Punktlighet, derimot, er en del av perfeksjon til Foodgrew Wheels. Er det noe du syns er morsomt? Syns du det er fornøyelig å komme for sent, kanskje? Unnskyld, jeg har et spørsmål. Hva om jeg går kledd sånn uten uniform når jeg leverer? Det var bare et spørsmål. Gå inn. Gå inn og skift. Ja. Hvorfor står du bare her? Gå tilbake til arbeid. Velkommen til Rogas nye sommersted. Følg meg. La meg introdusere dere. Dette er Monica, kona mi, og den beste kokken i Cancun til din tjeneste. Og staben... Vi dropper formalitetene. Jeg er utslitt. Jeg regner med at soverommene er ovenpå. Det stemmer. Fru Benson, jeg må snakke om noe uleilig. Nei, jeg sa jeg er sliten. Så godt det lukter. Det er jasminolje. Helt nydelig. Bra du liker det. Og hvor lenge har dere tenkt til å bli her? Vi kan gjøre alt i stand for dere. Ikke så lenge. Fru Sharon og frøken Ambar har akkurat vært en tur i New York. Vi gjorde bare en kort stopp i Cancun for å kjøpe eiendommen. Vi drar snart til Buenos Aires. Ja, og faktisk så vil jeg treffe kjæresten min snart. For på grunn av en helt udugelig ansatt så får jeg ikke tak i han. Ambar, nå gir du meg hodepine. Kan dere gjøre sånn et bad til meg? Ja, en gang, fru Sharon. Hvis jeg kan få anbefale, så har vi en nydelig gardeniaolje og noen duftlys som er veldig... Nei! Ingen lys. Fru Sharon liker ikke flammer. Forstår dere? Beklager, fru Sharon. Jeg håper du er en like god kokk som mannen din sier. Selvfølgelig. Hva har du lyst til å spise? Hummer? Det kan ordnes. Foretrekker du den stekt eller dampet? Dampet, så klart. Jeg går til bassenget. Få noen til å hente en bukett blomster og et glass med jus. Nå har jeg blitt bestevenner med telefonsvareren din. Kan du fortelle meg hvor du er? Det er viktig, Matteo. Jentene må laste opp videoen i dag. Takk. Alt ok? Ja, men pass deg for generalen, for hun er strengere enn vanlig i dag. Åh, jeg er hyper som vanlig. Hør her, Simon. Jeg drømte at jeg var i en hall og skøytet og danset. Jeg danset, og jeg hoppet, og jeg snurret, og... Luna, jeg er nødt til å si deg to ting. En, du står alltid på skøyter. Du praktisk talt sover med skøytene. Men jeg danser ikke. Og for det andre, tror jeg du glemte å fortelle den delen der elefanten kom inn i drømmen din og begynte å danse med deg mens du satt på snabelen til den. Simon, det var ingen elefanter, men det var en sang. Sunget av elefanter? Simon! Luna, hei, er du sikker på at det var en drøm? Eller var det en film? Jeg husker ikke så veldig mye, men jeg likte sangen veldig godt. Den gikk sånn som det her. Ta denne, Valente. Hvis du ikke leverer ordrene, så trekker jeg dem fra lønna di. Forstått? Har du stoppet klokka? Du må dekke over det før det blir kaldt. Ok, start stoppeklokka. Ikke klapp. Ikke klapp. Premiere mandag den 10. oktober klokken 20:30 på Disney Channel.